en gjest fra Gatas Parlament. Yeah! Hei. Hyggelig å ha deg med. Veldig hyggelig å være med. Du har jo vært i rappermiljøet i veldig mange år. Ja. Jeg ga ut min første låt i 1988. Så ja, holdt på med det veldig lenge. Ja. Oppdaget hiphop når jeg var 13 eller noe sånt nå. 12-13, og jeg begynte å breake. Jeg syntes det var det feteste som hadde skjedd på planeten, så jeg kunne ikke klare å... Jeg klarte ikke å ikke være med på det. Det valgte meg, på en måte, mer enn jeg valgte det. Ja. Og du har fortsatt den veien? Eller livet, ja, fortsatt. Jeg har alltid holdt på med det. Jeg har alltid drivet med musikk og rap spesielt, da. Men jeg har jo på en måte prøvd å lære meg å spille instrumenter og spille litt gitar og piano og sånt, men mest fordi at det på en måte er interessant i forhold til helheten og hva jeg driver med. Men ja, hiphop, det er greia for meg. Det har på en måte alltid vært mitt stempel. Ja. Hva har vært det mest utfordrende med den veien da? Norge er et veldig lite land, og det er veldig lett å bli på en måte stigmatisert inn i en rolle. Du blir dyttet og mobba inn i en rolle som man ikke føler seg hjemme i, da. Ja. Det har på en måte vært det vanskeligste, spesielt når man, uten at det har vært et kjempeproblem for meg, men jeg har på en måte følt det på kroppen. Hvis man vokser opp i en liten by, hvor A4-normen og småbyspøkelse er veldig påtrengende og prangende, og så passer man ikke inn i den veldig trange pepperkakeformen som alle prøver å lage for deg, og så er man ikke fotballungdom med dyre klær, og så faller man utenfor, da. Det miljøet, og jeg var aldri der, men jeg følte jo meg ikke utenfor noe mer enn de andre sa at jeg var utenfor. Når de på en måte pekte på meg og sa at du holder på med hiphop, du er utenfor. Når de sa det 1000 ganger, så føler man seg utenfor, og da blir man utenfor til slutt. Det blir en selvoppfyllende profeti, så det har vært en kjempeutfordring i oppveksten, da. Men etter hvert som på en måte norsk rap tok av, og det ble populært å holde på med rap, så er det jo på en måte bare pluss å holde på med hiphop, men i begynnelsen, og hvis man bor i en småby og sånn, så var det veldig vanskelig, altså. Og det gjør at man på en måte blir dyttet inn i situasjoner, eller sosiale sammenhenger som man ikke føler seg hjemme, og så gjør man ting man etterpå angrer på, da. Så den stigmatiseringen, eller den på en måte, det stempelet som man får, det er med på å ødelegge en heller, føler jeg. Ja. Så det du sier at du, i den erfaringen, så opplevde du at du gjorde mange ting som du ettertid angrer på? Ikke veldig mye, men det er noe med... Jeg vet ikke, man, la oss si at man for eksempel blir utfordret til en slåsskamp, da. Fordi at du er annerledes, derfor så skal de slå deg. Og så unngår man det, og så unngår man det, og så unngår man det. Til slutt så orker man ikke å unngå det mer, og så slår man. Man blir liksom dyttet inn i et hjørne, man ikke føler at man har noen utvei. Det er sånne ting, da. Men jeg har aldri gjort veldig alvorlige ting. Men så fant dere jo hverandre, dere, i Gatas Parlament. Dere fant... Ja! Det var, hva skal man si for noe? På begynnelsen av 90-tallet, når vi var unge og sultne, når alt i hele verden handlet om det, så var det så få folk som holdt på med hiphop i Norge, at hvis vi så noen på Karl Johan som hadde på seg de klærne, eller de skoene bare, som vi på en måte identifiserte oss med, som ga de signalene som vi var hypp på, da. Så gikk vi rett bort til det mennesket, og sa vi, hei, hvem er du? Hva slags musikk liker du? Hvordan kan vi henge ut? Hva kan vi gjøre sammen? Sånn var det miljøet, da. Og det var helt likegyldig om du kom fra ditt eller datt, eller om du kom fra den byen eller den byen, men på en måte man hadde... Altså, før var rap én ting. Det var den ene tingen som rap var. Nå er rap veldig mangefasettert og veldig på en måte fragmentert. Du har den typen rap, og du har den typen rap, og politisk rap, og trap, og ikke sant? Alle mulige form for retninger, da. Men før så var det ikke det. Før så var rap liksom én ting, og da var det mye lettere å identifisere seg med det ene. Mens, ja, nå er det litt annerledes og kanskje litt vanskeligere, men
Før så var det sånn, og da fant vi oss. Da var det ikke noe vanskelig for oss å på en måte pense oss inn på hverandre. Vi opptrådde på samme konserter. Jeg hadde på en måte min solopakke som Jester. De startet akkurat opp som Gatas Parlament, som på en måte var nesten mer et politisk prosjekt enn det var et musikkprosjekt. Men det er klart, når man jobber med musikk, så blir man jo revet med i det greiene, så det er jo et musikkprosjekt. Men så ja, vi fant hverandre sånn. Så du var ikke så politisk engasjert som de andre? Jo, det var akkurat det jeg var, og det var derfor det var så naturlig for oss å på en måte jobbe sammen. Men jeg tror jeg har en litt annen innfallsvinkel, da. Jeg var opptatt av sakene, og av innholdet, men ikke så opptatt av ismene. Jeg var ikke så nøye for meg å bli satt i bås i den eller den retningen, men jeg var veldig klar og tydelig på hva jeg mente, da. Så, ja, veldig politisk også. Så da regner jeg med at du også har et sånn godt forhold til politiet? Ja, det er veldig tydelig og greit. Nei, det kommer vel frem med min musikk at ikke vi er noen bestevenner, jeg og politiet, men det handler veldig mye om på en måte mitt forhold til graffiti, da. Hvor, ikke sant? Hvor de også politiet er med på den samme stigmatiseringen, og hvor de dytter deg rundt, og du passer ikke inn noen sted, og man føler at folk som gjør innbrudd og stjæler biler blir behandlet bedre enn de som putter pigment på en overflate. Det føles veldig urettferdig da, når man er yngre. Og i hvert fall hvis man er, når man er midt oppe det, og ikke kanskje ser alle sider av saken og sånt, men fremdeles ikke så veldig opptatt av å menge så mye med politi. Og demonstrasjoner og sånn, når vi på en måte har spilt eller vært på demonstrasjoner, og så er det en antirasistisk demonstrasjon, eller en demonstrasjon mot en spesifikk sak, og så er det nesten uten unntak sånn at politiet da beskytter rasistene og slåss mot antirasistene, som virker veldig, som føles veldig feil når man på en måte er i en antirasistisk demonstrasjon, eller når man har litt folkesjekk, vil jeg påstå. Så, ja. Hvordan forhold har du i forhold til rus? Jeg er jo avholdsmann. Jeg drikker ikke, og jeg røyker ikke, og jeg ruser meg ikke på noe annet heller. Nei. Og det har jeg vel egentlig aldri gjort i noen stor grad. Jeg var liksom på litt sånn fjortidsfylla når jeg var 17 og 18 og 19 og sånt, men veldig, veldig sjeldent for det første, og så har jeg egentlig stoppet med det. Så jeg har ikke egentlig drikket alkohol siden jeg var 19. Og nå er jeg over 40. Og så har du vært i en organisasjon mot... Ja, det har jeg vært. Jeg har jobbet mange år i en organisasjon som heter Ungdom mot narkotika. Og det var veldig, veldig givende, både fordi at det lærte meg en hel del om politikk og ungdomspolitikk, da. Altså hva som er viktig for ungdom, og hva som hvordan man skal fremme ungdomskultur på en fornuftig måte, uten at det skal bli veldig sånn tredd nedover øra på ungdom. Du skal gjøre dette, du skal, ikke sant? At ungdom får lov å drive med sine egne ungdomskulturer på ungdommers premisser, da. Så Ungdom mot narkotika var jo drevet av og for ungdom. Det var ikke ingen der som hadde stemmerett eller noen som helst i den organisasjonen som var over 30, tror jeg, eller 25. 25, tror jeg det var. Så det var liksom ungdom som på en måte drev det, og ungdomskulturbiten var veldig viktig for meg, og Ungdom mot narkotika brukte veldig mye energi på å tiltrekke seg og tilrettelegge for de ungdomskulturene som var utsatt, da. Som for eksempel skatekultur, når det kom, så var jo det veldig sett ned på og spyttet på, og ingen skulle skate noen steder, og det her er det forbudt å skate, og her er det forbudt å skate, og uansett hvor man dro, så ble man jaget vekk. Og da ble det liksom viktig for oss, da, å jobbe veldig mye for skatekulturen og gjøre en del sånne ting, så under Ungdom mot narkotika-paraplyen så ga vi for eksempel gratis møtelokaler og sånn til Norsk organisasjon for rullebrett. Så vi gjorde en del sånne ting, da.
masse forskjellige ungdomskulturer, også tidlig på 80-tallet, hvor jeg var medlem der også, så var det mye, ikke sant, hvor rockerne var de utsatte, så da holdt de på og lagde de sånn opprettet rockeklubber og gjorde mye sånt da. Og da fant vi ut etter hvert at jo mindre man ruser seg, jo mer får man gjort, jo mer får man drive med de ungdomskulturene man er hypp på da. Så det ble på en måte en slags sånn, jo mer av det, eller jo mindre av det, jo mer av det, og så, ja. Så jeg jobbet masse med det, i hvert fall i 10-15 år nesten. Så det var mange sånne gode prososiale prosjekt? Ja, det var det. Vi hadde blant annet en kulturfestival, eller det var en sommerlær, men vi kalte det for Ungkulturfestival, om sommeren, som foregikk liksom i 10 dager eller noe sånt nå. Det var de siste 10 årene, tror jeg, så var vi på Utøya, og der hadde vi da sommerlær. Og da hadde vi forskjellige kulturelle aktiviteter, og man kunne drive med forskjellige ting. Og jeg husker jeg hadde rap-workshop der, sammen med Elling. Og det var veldig mange påmeldte, og alle var veldig gira på det. Og så kom de dit, og så nå skal vi lære å rappe. Ja, det skal dere. Men dere skal spille konsert i kveld. Hæ? Vi har jo ikke noen låter. Nei, da må dere sette i gang. Så måtte vi på en måte brainstorme masse, lage låter. Øve inn sånne korte ting, og så spilte de liksom en halv låt hver eller et eller annet sånt til bittelig del øver på dagen, og så neste dag så det gikk bra med konserten. Ja, fint, vi skal spille konsert i kveld også. Hæ? Hvor enn da? Nei, nå må vi organisere oss. Så nå, da lagde vi noen som var turnéansvarlig, noen som var promoansvarlig og så videre, og så lagde de sanger, og så spilte de på forskjellige steder på Utøya, matsalen, eller på store scenen, eller på utedoen, eller hadde vi konserter over hele øya. Så vi hadde konserter hver dag, da. Da fikk de smake litt på hvordan det er å drive med dette. Og da merket man også, fordi at det er jo i en sommerlære hvor det er 250 stykker, og 25 av de holder på med rap, så blir man jo en marginalisert gruppe, og da fikk man jo føle litt på de der trange albuene. Ja, dere tar så mye oppmerksomhet, vi vil også ha plass. Ja, ganske bratt læringskurve for de som holder på med musikk, da. Men det var gøy, det var veldig gøy. Det er jo en inngangsport for mange ungdom. Ja, det er akkurat det de gjør. Så det var mange der som var på de sommerlærerne som holdt på med musikk og ga ut skiver i mange år etterpå. Ja. Så det var kult. Ja. Ja. Det var veldig hyggelig å prate med deg, Jesper. I like måte. Ja. Jeg sitter i mitt bitte lille hjemmestudio hvor jeg lager beats. Så her har vi lagd den nye Gatas Parlament-plata som kommer på nyåret, så jeg håper dere hører på når den kommer. Ja. Du får ha hjertelig takk. Arigato.